en relativt åpen finale dette. Vi så at Madla-jentene Runga Østerhus var i stråleform på 400 meter fri. Det er en bra indikator på at 200 meteren også går bra. Det er Brundis som er hurtigst for Bergensvømmerne her. Åpner for sterke 27.35. Bergens svømmeklubb, som har første trappen i bane 7 på Monica W. Johannessen på andreplassen. Madla svømmeklubb har tredjeplassen. Bergensvømmerne 58-31, suverent i føringen. Madla 59-4, Bergens svømmeklubb 1-0-2-8. Ser vi at Brundis begynner å merke kjøret litt. Svømmerne foran Madla og BSC. Og vi nå har siste 50 på denne første etappen. Der Madla som har seniorrekorden her på 8.15.01. Madla, Bergensvømmerne og BSC. Det er en rekkefølge etter første etappe. Madla der som hadde altså Victoria Rom. Madla som har på andre etappe nå Eva-Marie W. Østerhus. For Bergensvømmerne i bane 4 er det Lisa Skogen. Og for BSC i bane 3, unnskyld, det er det ikke, det er BSC i bane 7. De har Elisabeth Kristiansen. Men det bølger ofte frem og tilbake her. Det er å ha fire stabile jenter på laget. Topper laget sitt litt grann. Madla vil jeg tro, med Victoria og Eva. Der fremdeles Bergensvømmerne på andre, Bærum på tredjeplassen. Madla fremdeles i suveren føring her, så gjemmer de seg ut. Det er bane 2. Det er Bærum-svømmerne som nå svømmer seg opp på andreplassen. Og Bergensvømmerne nå på tredje. Bærum på andre, Bergensvømmerne på tredje, BSC på fjerdeplassen. Det er rekkefølgen når vi nå er i avslutningsdel på andre etappen her. Men en klar føring til Madla svømmeklubb. Madla, Bærum og BSC har rekkefølge etter to etapper. Madla som på tredje etappen er Maria Vigestrand. For Bærum-svømmerne som er forsvarende mestre her har Stine Vindenes. Og Bergensvømmerne på tredjeplassen har tredje etappe Caroline Pedersen.
Det Madla som suverent i føringen. De har den norske seniorrekorden på 8.15.01. Madla Bergen som er Bærum. Det rekkefølgen når vi halvveis i den tredje etappen. Men en flott etappe der av Ingvild Snildal som sørger for at Asker svømte seg opp på andreplassen. Siren er sønnen og avslutter på Asker. Og for Madla svømmeklubb i bane 5 med Marie Thomsen Krausen. Fremdeles rekkefølge Madla svømmeklubb halvveis i den siste etappen her. Det vel ingen der kan gjøre noe med Madla-jentene her. Splitter glimrende 31-7. Da det mer kamp om andre tredjeplassen. Asker svømmeklubb kanskje med en andreplass. Gammel setter han på tredjeplassen. Madla-jentene her, 7.42, det en 32 splitt, så har vi ny norsk seniorrekord. Den norske seniorrekorden har de på 8.15.01, og så er det identisk med sin juniorrekord. 8.15.01. Og det Madla-jentene som tar gullet her. Det blir også nå seniorrekord, det ser sånn ut. Det flott avslutning her. Det Madla svømmeklubb, 8.13.92. Det uoffisielt ny norsk seniorrekord, og om det juniorrekord er for å si noe, så er det Asker svømmeklubb som tar sølve. Lambasetet tar uoffisielt bronsemedaljen her. Nå skal vi sørge for at vekslingen er godkjente Madla svømmeklubb altså under sin jævla norske rekord som var på 8.15.01, kommer i mål her på 8.13.92. Asker 8.24.33, Lambasetter 8.24.67.